er et halvt år siden høvdingens datter forlot landsbyen og familien. Nå studerer hun magi og legekunst på akademiet langt i vest. Jeg trivdes veldig godt med studentlivet og bo for meg selv. Men jeg har også ofte dårlig samvittighet, fordi jeg har mindre og mindre kontakt med mamma og pappa. Mindre enn jeg hadde tenkt i hvert fall. Og jeg følte jeg mistet litt oversikten og kontrollen på det som skjedde hjemme. Men det var også veldig fint å bo alene. Mamma og jeg snakket ikke sammen så ofte og åpent lenger om pappas situasjon som da jeg bodde hjemme. Men det virket på henne som om det gikk helt ok med pappa. For oss ble det etter hvert sånn at alle snakket mindre sammen. Pappa trakk seg mer tilbake og ville ikke være til bilde for noen. Mamma jobbet mer og begynte å reise en del i jobben. Og broren min trakk seg helt ut og var lite hjemme han også. Det som skjedde med pappa i denne perioden var at han ble dårligere uten at vi merket det. Han begynte å få problemer med balansen. Det hendte at han falt og slo seg uten å fortelle det til noen. Jeg hadde ikke vært hjemme på 3 måneder da det skjedde. Pappa hadde falt og brukket armen. Jeg forsto at pappa hadde slitt med balansen en stund før det skjedde. Ingen hadde fortalt meg noe om dette. Nå var mamma i utlandet, og broren min var ganske så fortvilt. Jeg måtte roe ned broren min, og pappa trengte meg nå. Jeg bestemte meg for å ta fri og komme hjem med en gang. Mamma var på jobb i utlandet, og jeg fikk ikke tak i henne på telefonen. Mamma og jeg hadde ikke snakket sammen på lenge. Jeg hadde dårlig samvittighet for ikke være der for henne. Og hun fikk dårlig samvittighet hvis hun gjorde meg bekymret. Å snakke med pappa på telefon var vanskelig. Han bagatelliserte sin situasjon. Om både han og mamma ville at jeg skulle leve mitt eget liv. Jeg prøvde noen ganger å snakke ut med broren min. Men jeg syntes synd på han som var igjen alene. Selv om han også etter hvert må involvere seg mer og ta mer del i familiens utfordringer. Det var ikke noen god situasjon. Jeg var litt sint på mamma og syntes synd på lillebror. Men mest av alt hadde jeg dårlig samvittighet for ikke være der for pappa, slik som før. Den gamle høvdingen var såret, og bare hans yngste sønn kunne hjelpe han akkurat nå. Hvordan visste han ikke helt ennå? Nå ville han prøve å ta sin del av ansvaret for familiens ve og vel. At tiden var inne for å bli mer voksen nå. Broren min ringte tidlig på morgenen dagen etter. Han sa jeg ikke trengte å komme hjem før til helgen, når mamma også kom hjem. For første gang innkalte sønnen til familieråd. Familien ble enige om flere gode ting på dette rådet. Pappa lovte å bli mer ærlig på hvordan han har det, og ikke prøve å skjule sine bekymringer og utfordringer for å skåne oss hele tiden. Mamma og jeg trenger å finne ut hvordan vi på nytt holder kontakten, men rette balansen for oss begge. Søsteren min fikk en mer avklart rolle.
Hun er fortsatt delaktig, men kan slappe litt mer av, siden mamma også kan rådføre seg mer med meg fremover. Broren min vil involvere seg mer. Det betyr å snakke mer med både mamma og pappa om familiens utfordringer. Men han og jeg ble også enige om at vi skal snakke mer sammen. Det gjorde at han ble enda tryggere på sin rolle. Vi fant ut av ting sammen. Det var viktig for henne å finne en god balanse i det å leve sitt eget liv, samtidig som hun har overskudd til å delta i familiens utfordringer. Jeg tror at dersom vi ikke hadde blitt enige om å endre på situasjonen, så hadde det ikke gått så bra som det gikk. Hun kunne fort ha latt pappas diagnose og familiens situasjon gå ut over sitt eget liv. Eller, jeg hadde ikke orket, hadde trukket meg mer ut, men hele tiden hatt dårlig samvittighet. Det hadde kun blitt en nedadgående spiral, der mer og mer dårlig samvittighet bare førte til at jeg trakk meg mer og mer unna. Åpenhet er jo svaret. Å snakke sammen. Vi prøver hele tiden å finne den rette balansen. Det gjør oss bedre forberedt når jeg også skal flytte om noen år.